Men jeg har ikke helt fått med meg at du skulle komme. Hadde vi en avtale, eller er det jeg som har rotet? Nei, nei. Jeg har alltid hatt så lyst til å skrive om dette hotellet. Vært her før, eller? Så du som jobber for det der magasinet? Ja. Men nå skal du intervjue Morten. Hvorfor er det da? Du har kjent han hele livet, Sara. Jeg skjønner hva du holder på med. Men uansett så er det så mange år siden at du må bare la det ligge. Du har ingenting med dette å gjøre! Ah!